Her har vi en 8 år gammel hviten terrier som har vært frisk i hele sitt liv. Men i juli så kom den inn her første gang fordi den var slapp, litt nedstemt. Og dette hadde begynt ca. en måned før. Det som slo eieren var først og fremst at den hadde blitt abnorm i spisevaner. Koprofagi, polydipsi. Det var i grunn de tingene som hun reagerte på.